La vi folde hendene våre og be. Og Gud, på nåde rik og stor, send oss din ånd. Gi at ditt ord fra øret slik til hjertet går, at liv og lys vi derav får. Det liv som er den sanne tro, så vi med Kristus fast kan gro. Det lys fra ham som viser seg i kjærlighet på all vår vei. Gi oss din ånd, o Herre kjær, så kommer vi deg mer nær, i kjennskap, kjærlighet og tro, til vi får evig sabbatsro. Det ber vi om i Faderens og Sønnens og Den hellige åndens navn. Amen. Evangelieteksten i dag er hentet ifra Lukas evangeliet. Jeg tar mer med enn det som da er selve teksten. Men det er fordi at jeg mener at det hører med til teksten, det som jeg da tar med. Og da leser vi fra vers 31 til 43. Lukas 18, 31 til 43. Han tok de 12 til side og sa til deg: «Sjå, vi går opp til Jerusalem, og alt som profeterne har skrevet om menneskesånen skal være oppfylt. For han skal gjevas i hendene på heidningene og være spotta og skamfaren og spytta på. Det skal hudflegge han og slå han i hel. Og på den tredje dagen skal han stå opp. Men de skjønner ikke noe av det, og dette ordet var løgn for deg, og de skjønner ikke hva han sa. Og det hendte, da han kom bort imot Jeriko, at det satt en blind mann attmed vegen og tigga. Da han hørte at det gikk mye folk frem etter vegen, spurte han hva dette var. De fortalte han da at Jesus fra Nazaret for framom, og han ropa og sa: «Jesus, du Davids sønn, miskunna deg over meg.» De som gikk føre trua han og sa og ba han teia, men han ropa bare så mykje meir: «Du Davids sønn, miskunna deg over meg.» Da stogga Jesus og ba dei føra den blinde til ham. Og da han var kommet bortåt, spurte han mannen: «Kva vil du eg skal gjera for deg?» Han sa: «Herre, at eg må få att synet.» Og Jesus sa til ham: «Nå får du att synet. Trua di har frelst deg.» Og han fikk straks at syne. Han fylte ham og lova Gud, og hele folkemengder som så dem, lova Gud. Hellige Far, helga oss i sanninga. Ditt ord er sanning. Amen. Av dette begrep disiplene ingenting. Hva Jesus mente, det var skjult for dem, og de kunne ikke forstå hva han sa. Vi hørte disse ord i teksten: de forsto intet. Så skjult var det for dem, dette som Jesus sa. Og det han talte om, det var det dyreste og det saligste og det viktigste som kunne tales om i denne verden. Det var hemmeligheten om hans lidelse, om hans død og hans oppstandelse. Det var evangelium, det evangelium som er en Guds kraft til frelse. Dette evangelium er et mysterium. Det betyr: det kan ikke begripes. Alle våre tanker, de strekker overhovedet ikke til. Vår fornuft har ingen evne til å gjennomtrenge det.
men dette er et mysterium som kan tilbedes. Det kan tas imot i hjertet ved troen. Det kan bli en livsgrunn som holder i liv og død. Slik er det også i dag. For mange er dette så skjult at de ikke forstår hva som sies. Men for alle kan det bli åpenbart, så åpenbart at det ikke finnes noe som jeg er så viss på, en visshet som jeg vil beholde like inn i døden. Ja, hvordan blir evangeliet åpenbart for en? Det skal vi se litt på i dag. Hvordan mitt hjerte lar seg fatte av denne hemmelighet, at min frelser har litt og dødt i mitt sted. Det har jo vært skrevet alt sammen, og etterpå det var skjedd, kunne disiplene fatte det ut av det som allerede var skrevet i Bibelen. Når de to sorgfulle disiplene vandret til Emmaus, og Jesus kom til dem, så begynte han å utlegge hva som i alle skriftene var skrevet om han, og visste at Messias måtte lide alt dette. Da ble deres hjerter brennende, og den kvelden kjente de ham igjen. Det går slik når en akter på det som står skrevet. I dag ligger denne hemmelighet skjult fremfor oss i vår Bibel. Hva som allerede da var skrevet, det er enda klarere beskrevet for oss. Og det beskrives på nytt når ordet forkynnes og Kristus blir malt for våre øyne som korsfestet. Det er dette som skjer stadig på nytt når ordet forkynnes. Det er dette vi er kalt til å lytte til. Den hemmelighet som ingen fornuft forstår, den forkynnes igjen og igjen til oss. Og første vilkår for at vårt hjerte noensinne skal kunne forstå det, er at en må slå følge med Jesus. Det gjør en ikke i drømmer eller syner eller innbildninger eller på stemningsbølger. En gjør det ved å lytte til Guds ord, lese ordet og ta det til hjertet. Det kan aldri sies for ofte at dette er grunnen til all tro, forutsetningen for all kristendom. Hvor en enn står, hvordan en enn tror eller tviler, så er dette vilkåret for å komme videre, det er å bruke Guds ord. Det er den første hjelpen. Det første hjelpemiddelet er Guds ord. Jesus samlet de 12 disiplene omkring seg og sa, «Vi går opp til Jerusalem, og all profetene har skrevet om menneskesønnen skal gå i oppfyllelse.» Det er altså skrevet. Dette om menneskesønnen, at han skal overgis i hedningenes hender og bli hånet og spottet, det var skrevet allerede den gang, før det ennå ikke var skjedd. Hele mysteriet om Kristi lidelse var skjult i skriftene. Det lå der, så en kunne lese hele sammenhengen om at Herren lot alle våre misgjerninger rammer ham. Han er såret for våre overtredelser og knust for våre misgjerninger, og straffen lå på ham. Gud visste meget vel at alt dette skulle skje. Ellers hadde han ikke latt denne onde verden bestå. Ellers hadde han ikke latt mennesket se dagens lys. Men nå var det bestemt at det var han som skulle bære våre misgjerninger. Mot dette pekte alle ting i Gamle Testamentet frem til. Påskelammet, kobberslangen, øverstepresten, offertjenesten, profetiene, alt pekte frem
så ble tidens mål fylt, og alt skulle gå i oppfyllelse. Når nå menneskesønnen drog opp til påsken i Jerusalem for å pines og korsfestes. Men et mysterium var det. Disiplene fattet ikke hva som ble sagt, og enda mindre fattet tidsånden som rådde da. Guds mektige, hemmelige visdom, den var skjult. For hvis de hadde visst det, så hadde de ikke korsfestet herlighetens Herre. Det andre middelet er Guds egen ånd. Det er Gud selv som virker i Guds ord og lar sin ånd blåse eller puste på det til det hjerte som tar imot ordet. Det tales ikke bare om ham, han er selv med i dette ordet. Der ordet forkynnes, der går han selv med på veien. Og han er mektig til å åpne blindes øyne med kraftens ånd. På veien opp til Jerusalem satt der en ved veikanten, en mann, som ikke kunne se Jesus i det hele tatt. Han hadde hørt ord om Jesus, rykte om han, og at Jesus nå var i nærheten. Han ropte i sin nød, han som selv ikke kunne se, og hans rop nådde frem til Jesus, så han fikk komme til ham. Jesus talte et ord med kraft og makt, slik som bare Jesus kan det, og så ble mannen hjulpet og fikk sitt syn. Sikkert hadde den blinde forut hørt hva som sto i skriftene om Messias som skulle åpne de blindes øyne så de fikk se. Nå hadde han møtt Messias selv, og nå så han ham. Det er mange som hører det ene og det andre om Jesus, men han er skjult for dem. De ser ikke at han døde for deres synder i deres sted. Og om våre vitnesbyrd kunne få dem til å rope, Jesus, du Davids sønn, miskunne deg over meg. Men bryr menneskesønnen seg om en slik liten stakkar som ingenting fatter, en tviler som kjenner på at han virkelig står utenfor, en som gjerne ville, men som ikke begriper hvordan det skal gå til? Ja, menneskesønnen hører ham. Jesus ser den ensomme ved veikanten og tar seg av ham. Han har så mye tid og et stort, godt hjerte for hver og en av oss, som om den var, og som om en var den eneste han kunne tenke på. Det er dette som gjør det mulig å komme til tro. At ordet ikke bare er et ord om Jesus, det er et ord ifra Jesus, talt av Jesus selv til oss i dette nu. I ordet bor Guds ånd. Han som er sendt til verden for å vitne om Jesus og forherlige ham. Derfor bor det en guddommelig makt i ordet, en makt som kan dømme og avsløre og trenge igjennom så alt blir åpenbart. En makt som kan gjøre blinde seende slik at de ser Jesus og fatter den store og salige hemmeligheten at Jesus er min frelser, som har lidt og døde i mitt sted. Hvordan går så dette til? Ordet bruker en altså, bibelordet. Ånden er der og virker på hjertet. Hva skjer det da?
Blir en viss så glad og seiersrik? Nei, det behøves ennå et tredje middel, hjelpemiddel, om vi kan si det slik, som først må få virke. Det tredje hjelpemiddelet, det er vår egen mislykkethet. På veien opp til Jerusalem gjorde disiplene sine egne tanker om fremtiden. Av Jesu ord om den lidende Messias forstod de ingenting. De tenkte i stedet på æresplasser i hans rike. At de ante at det skulle bli strid. De gikk der med beven, men de hadde tatt sin beslutning. De skulle være tro mot Jesus, og siden så skulle de dele hans seier. De ante at han nå skulle gjøre opp med fienden der oppe i Jerusalem, disse ubotferdige skriftlærde som ville ville det hele folket. Når Jesus spurte dem om de virkelig kunne drikke hans kalk, så svarte de frimodig, det kan vi. Men de kunne det ikke. Det gikk ikke slik som de tenkte seg. Verden kunne ikke frelses ved at Jesus slo ned sine fiender, men bare derigjennom at Jesus døde for dem, døde for deres synder og oppstod til vår rettferdiggjørelse. Gud kunne ikke utføre sine planer ved å la straffen ramme avmektige, falne Adams barn. I stedet ble straffen lagt på ham for at vi skulle ha fred. Og i den stunden når Jesus drakk den bitre kalken med all vår synd og skyld i Getsemanehagen, da så disiplene. Når Jesus ble overlatt i syndige menneskers hender, da overga de ham alle og flydde bort. Når han ble hudstrøket og hånet og spottet, da stakk de sin vei. De sviktet ham på det aller skjendigste. De kunne ikke. De greide ikke å våke en kort stund. De vågde ikke gå i fengsel i lag med han. De fornektet hans navn. Nei, de kunne virkelig ikke. Så kom det store nederlag, den store nød, langfredagsnøden og den bitre gråten over nederlaget og sviket. Men eiendommelig nok, gjennom dette fall og denne mislykkethet åpnes deres øyne. Nå etterpå, når Jesus hadde seiret, når han tilga dem og opprettet sitt forhold til dem, så tvilte de ikke et øyeblikk på dette. Våre synder bar han i sin kropp, opp på korsets tre. De forstod at han også måtte dø for deres synder, og for deres skyld, og for deres svik. De hadde fått sitt syn. Nå så de hvem han var og hva han hadde gjort for dem. I denne teksten lærer Jesus oss at han er stadig på vandring med sine disipler. Og enda har han den eiendommelige evne å anvende disiplenes eller våre svik og mislykkethet for å åpne våre øyne og lære oss at han er vår frelser som har lidd og blitt straffet i vårt sted. I begynnelsen kan hende at en disippel ikke fatter hva meisteren sier. Jo, en fatter budene.
en beflitter seg på lydighet. Å følge Jesus, det blir for en det samme som å lyde hans bud. Og i begynnelsen, når det gjelder å overvinne sine ytre uvaner, legge bort uhederlige gjerninger, slik som løgn, og begynne å tale sannhet, slutte å være falsk og være ondskapsfull, det går jo ganske bra til å begynne med. Og slike disipler, de sier frimodig, vi kan, vi kan. Men så blir det skjærtorsdag, og så blir det langfredagsmørke. En kan ikke. En kan ikke våke. En kjenner bare på tretthet og ulyst til å be. Under forkynnelse så tenker en bare på andre ting enn det som sies. Eller en har sine egne fremtidsplaner. Det er som om hjertet er inntørket og bønnekraften er borte. Og det er ikke noe bedre med gjerningene, for det viktigste i gjerningene er det mangler selve kjærligheten. Hjertet er kritisk. En finner mye feil hos andre. En forarger seg over småting og kan ikke glemme urett som er gjort mot en. En gjør seg bekymringer for morgendagen og synes egentlig bra, kanskje, om de da som virkelig er vennlige og oppmerksomme overfor en. Over alt dette hører en hjertets Herres strenge og rettferdige dom. Sannelig, du har fått ut din fortjente lønn. Hva skal en slik stakkars mislykket synder gjøre? Han er jo på møter og på gudstjenester. Han hører jo salmesang. Og her kommer Jesus gående ved sitt ord. Men kan jeg hylle Jesus? Er det ikke bare hykleri? Får jeg gå til Herrens bord? Blir ikke det en uverdig nadværgjest? Hva skal jeg gjøre? Du skal rope. Rop av hele ditt hjerte. Jesus, du Davids sønn, forbarm deg over meg. Det kan hende at din egen samvittighet gjør som disiplene gjorde med den blinde ved veikanten. De sier strengt til han, hold munn. Den sier, hva har du med Jesus å gjøre, du som er slik uhjelpelig egoist, halvhjertet og hårdmodig menneske der du er? Men da skal du rope enda kraftigere. Jesus, du Davids sønn, miskunn deg over meg. Hør ikke på din samvittighet, men hør i stedet på Guds eget ord. Ordet fra Jesu lepper. Det står at det er de syke som behøver lege. Og så kaller Jesus deg til seg, og han spør, hva vil du at jeg skal gjøre for deg? Ikke si det som du har bedt han om så mange ganger før, at du må få en ren vilje, et uselvisk hjerte, og at du skal lese mer i Bibelen, og at du skal ha en mer brennende lyst til å tjene ham. Det er noe som er enda mer viktig, og som du først må be han om. Herre, la meg få mitt syn, så jeg ser. Det er dette du behøver fremfor alt annet, å kunne se Jesus. Det er noe som er skjult for deg, så skjult at du ikke har fattet hva han sa. Loven har du fattet, bud har du hørt. Dommen over din egen synd har du kjent dypt i ditt hjerte. Men nå skal du løfte dine øyne og se på Jesus. Se der Guds lam som tar bort verdens synd. Se din frelser som måtte dø for deg, slik som du er.
Jesus tok alle dine synder på seg, sonet alt, også ditt ubotferdige hjerte, ditt egoistiske hovmod, alt tok han med. Se på Jesus. Du har intet annet håp, men det han har gjort, det holder. Og den blinde ved veikanten i Jeriko, som fikk sitt syn, følgde med Jesus og priste Gud. Slik står det. Du som ennå ikke har gjort det, la ikke Jesus gå forbi deg uten at du blir med. Å følge Jesus, det er å høre hans ord. Slik begynner det. La nå denne begynnelse skje. Siden fortsetter han sin gjerning i deg. For ordet er det første hjelpemiddel. Og du som hører ordet, be alvorlig at Guds ånd må få lære deg akkurat hva ordet sier. Hva ingen fornuft forstår, at Jesus har båret din og min syndestraff og forsonet oss med Gud. Be om åndens salvelse, at øynene må bli salvet, så en ser. For ånden er det andre hjelpemiddelet. Og du som kjenner deg helt elendig og mislykket som kristen, takk bare Gud og pris han. For dette er åndens verk, at du ser din synd og din egen mislykkethet. Det er det tredje hjelpemiddelet. Og så får du høre til blant dem som er fattig i ånden, som ikke kan bygge på noe som helst i seg selv. Og da hører himmelriket deg til for Jesus skyld. Og da må jo vi ønske hverandre lykke til i følge med Jesus, der ordet og ånden og vår egen mislykkethet fører oss rett i hendene på Jesus, som sier, kom til meg, alle dere som strever og har tungt å bære, og jeg vil gi dere hvile. Lovet være Gud og velsignet i evighet, han som med sitt ord trøster, lærer, formaner og advarer oss. Den hellige ånd stadfester ordet i våre hjerter, så vi ikke må være glemsomme hørere, men daglig vokser i tro, håp og kjærlighet og tålmodighet. Det ber vi om for Jesus skyld. Amen.